Navnet Jesus blekner aldri, tære seg av tidens tann. Navnet Jesus, det er evig, ingen det utslette kan. Det har bud til unge gamle, skiter stadig friskes Gud. Det har evne til å samle alle sjeler inn til Gud. Navnet Jesus må jeg elske, det har satt min sjel. Velkommen til sanger fra Bedehusland. Vi gjør som vi pleier, og blar litt i sangboka, og vi finner tak i vakre melodier og sterke tekster. Og musikalsk leder er Martin Alvsen, som styrer med sitt eget kor og sitt eget orkester. Neste sang, den er skrevet av David Welander i 1922. Han skrev en sang som heter «Jeg har vandret med Jesus i mørke og lys. Han er trofast i dag som i går». Og David Welander sier det at det var ingen spesiell historie knyttet til denne sangen. Men for han var det et vitnesbyrd i tro. Og mange har nok fått oppleve at nettopp den sangen har betydd mye for dem, og følt at Guds nærhet, den er stor i både mørke og lys. Vi synger den. Og jeg sang til hans pris i dag.
Hovedgjesten i dette programmet er av den musikalske typen. Allerede 16 år gammel hadde han faktisk sitt eget orkester. Han sier selv at høydepunktet i hans musikalske karriere var da han spilte i bryllupet til kronprins Harald og kronprinsesse Sonja. Men han også drev på med litt andre ting. Han har blant annet spilt i norsk Grand Prix, vant i 1962 den norske finalen i Luxemburg, kom han på en delt 8. plass. Han har også hatt sitt eget storband, og da vil nok mange kanskje dra kjensel på Kjell Karlsen. Det mange ikke vet er at Kjell Karlsen også har en bakgrunn for metodistkirka i Sarpsborg, og vi tok han med til den kirka. Og satt han opp på orgelbenken, han smilte og så fornøyd ut, og jammen traff han ikke også en navnebror. Hei Kjell, ja, her sitter jeg og drodler litt grann, og minnes gamle dager. Vi satt og lirka og spilte litt, både litt av hvert, ikke bare salmer og sanger, men også litt jassig, småjassig ting. Ja, du vet, jeg har alltid vært glad i litt sånn feite korder, vet du, Kjell. Og det var ganske tidlig det kom også. Og jeg skulle spille øve orgel her i kirken, og det var jo ikke fritt for at jeg prøvde meg på litt sånne såkalte jazzkorder og sånt nå. Og det var jo gærent før i tida. Det var ikke tillatt. Rammene var små. Jeg er ja, døpt og konfirmert og gift. Og døtterne mine er døpt i metodistkirken, og de har også giftet seg i metodistkirken, i hvert fall den ene av dem. Og deres barn igjen er også døpt i metodistkirken. Men jeg var jo med i kirken her, vet du, fra jeg var 2 år. Og jeg var med, så å si, hver eneste dag, hele uka igjennom. Og da var jeg med mor eller far, med et eller annet. Og det var kvinnemisjon på mandagen og sangkor om kvelden. Og så var det barnekorøvelse, og så var det speideren, og så var det masse. Jeg var opptatt så å si hver eneste dag. Og i den kroken der, det vil si alteringen, står på noenlunde samme sted som før. Der var jeg plassert på hver eneste gudstjeneste, for jeg var 2 år opp til jeg var 6-7 år, tenker jeg. Og satt og hørte på koret og sang og musikk, og talen selvfølgelig. Men det jeg så frem til hver eneste søndag, det var at presten skulle være ferdig med talen, for det synes jeg var veldig kjedelig på den tiden. Så jeg har lyst til å prøve flygel også, ja. Ja, Kjell Karlsen, velkommen til oss. Tusen takk. Det er ikke få timer du har tilbrakt i metodistkirka i din barndom. Nei, jeg har ikke noe tall på det, men det er ganske mye, ja. Og sangen og musikken stod sentralt? Ja, hele tiden min mor var sopran og solist. Og min far, han var jo med i kora i metodistkirken, men han hadde også andre kor ved siden av, så han var kordirigent da. Så det kom med mors melka, regner jeg med. Ja, du har selv drevet og gått til sånn klassisk pianoundervisning en god del år, og jeg synes ikke alltid det var så gøy å øve. Og inntrykk at det er mange som er enige med meg faktisk, men du synes det var gøy å øve, du? Ja, jeg synes det. Jeg synes det var moro å øve. Men vi hadde ikke piano hjemme, så det var sånn gammel trådorgel. Så jeg fikk ikke noe særlig teknikk på pianoet. Det ble liksom mer korder, akkorder og sånt som jeg driver. Jeg skulle bli organist, det var det som var meningen da. Og du har jo tradisjoner i familien din også. Det er mange som har både vært med i kirka og drevet med musikk. Ja, min bestefar på morsiden, han laget mye fin sang og musikk i orgelien. Og det var 5 generasjoner da, i hvert fall med meg, så langt, som har vært metodister altså. Jeg vet en sang som du har betydd litt for deg, en som heter Hintim i Getsemane. Ja, det husker jeg var den første jeg fikk til. Firestemt, og da var jeg sånn 6-7 år gammel, satt jeg og trampet på orgel og fikk den fram det, intimt, ser man det. Men den som vi sang her også nå, jeg var med Jesus, det var min mor, den husker jeg best fra hennes tid. Fra en av de melodiene som har satt seg helt fast, altså. Hva er det med disse melodiene som gjør de så spesielle? Det er klart det er melodiøst, vakkert, og det er jo tekster som har budskap. Og i et fellesskap som menigheten, så tror jeg nok det sitter veldig godt etter hvert.
Jeg tror det er det som betyr mest der. Fellesskapet, menigheten er veldig viktig. Har disse tingene som du opplevde i barndom betydd noe for deg i voksen alder? Helt klart. Jeg har jo tatt det med meg hele veien. Så barnetroen har jeg heldigvis beholdt. Og vær så det i dag. Ja. Ja. Det er spennende. Så, ja, det er klart. Men om akkurat de sangene har betydd så mye musikalsk, men det er klart det. Det var en begynnelse, en start. Og jeg fikk dette her inn også, hver eneste dag i uka nesten. Var du flink til å synge selv også? Ja. Nei, jeg var vel ikke flink til å synge, men jeg var fælt til å ta anstemmen. Det var sånn juniormusikk, og det var barnekor, og der sang jeg duett og sånn med en kamerat i Sarpsborg. Det var et allsidig miljø. Ja, veldig. Speider og alt mulig. Mm. Så bestekameraten min, det var alle de prestesønnene som kom, og de bodde da i kirken der nede, så de lekte jeg med da. Mens det var kvinnemisjon inne. Ja. Du, det er en sang som du har ønsket deg. Ja, det var den som gikk nå, så ønsker jeg meg også Ingen bok av meg så kjær. Ja, si litt om den. Ja, det er jo klart det er en kjær bok. Samtidig så sang jeg den selv. Så den har liksom fulgt meg den også hele veien. Ja. Og den er også veldig melodiøs, og i dag har jeg tatt med Finn Eriksen her på trompet. Og så skal vi benytte oss av det fine koret her og orkestret. Ja. Og så skal vi se hva vi kan få til. Du må gå og gjøre det klart. Yes. Gleder meg til å høre på det. Finn Eriksen og du har jo spilt sammen i faktisk 41 år. Det er litt interessant at også den første kornetten som Finn Eriksen fikk, den fikk han av sin far, og den hadde vært brukt i Frelsesarmeens orkester. Vær så god. Thank you.
Men jeg synes det går litt sånn kaldt nedover ryggen på meg, dette her. Du har spilt i mange sammenhenger, Kjell Karlsen. Opplever du at det er en forskjellig stemning blant publikum? Ja, det er klart. Det er veldig lett å spille i kirken, egentlig. Det er lettere å få til en fortettet stemning. Mm. Fordi at vi har ord og budskapet, og det forstår folk. Det skal alltid svinge av musikk, uansett om det er en nesten jeg har på å si koral. Altså. Det skal være, de skal svinge av det på sin måte. Folk, publikum, de forstår ikke når det svinger. Jeg bruker svinger, for det passer så godt til alle henseender. Ja. Men de fornemmer det. Det har jeg funnet ut. De blir glad, rett og slett. Vi hadde en fin konsert i Sarpsborg Metodistkirke for 14 dager siden, og det var virkelig, det var stas altså. Du har reist mye og spilt som dansemusiker, og nå er du på hjul og reiser fra kirke til kirke, ja. Sammen med Finn Eriksen. Ja, det gjør vi. Vi har begynt med det. Vi, Finn og jeg, og fire mann fra orkestret vårt, vi reiser rundt med, og lager konserter sammen med stedlige kor, lokale kor, og det har vært en veldig fin suksess for oss. Det med bedehussanger og salmer slår det blant publikum i dag, liksom? Ja, men jeg skal fortelle deg, det er ikke bare det vi gjør. Vi spiller, absolutt gjør det for det første, kan jeg si det. Men vi spiller ikke bare det. Vi spiller musicals, vi spiller jazz. Og det er jo dette her med gospel og jazz, det er mye av dette har kommet fra, da, hele greia. I Metodistkirke i Amerika, hvor jeg var, der var det et farget kor. Og de gikk rundt i gangene og sang og klappet på to og fire. Det var en opplevelse, altså. Flott. Er det litt godt for deg å merke at noe av denne musikkulturen, som før kanskje var litt fremmed i kirka, på en måte nå har det blitt noe høyere under taket? Ja, det er jeg veldig, veldig glad for. Og jeg sier, kirkepublikum i dag, hvis ikke det blir for tøft, altså, jeg tror ikke, det skal ikke være for tøft, men det skal være så melodiøst nok at folk kan fatte hva vi gjør. Ja, og en av de som er flinke til å skrive sanger som det svinger av, det er Arnold Børud, og her kommer Han har beseiret alt det onde. Yeah.
Ja, det svingte av den. Ja, det gjorde det. Du skal spille litt mer for oss. Du, nå begynner vi å nærme slutten av programmet, men du får gå og gjøre deg klar. Ja. Kjell Karlsen har nemlig valgt ut noen sanger fra metodistmenigheten, og han gikk der i sin barndom. Og han har valgt ut følgende sanger: Jesus det eneste, helligste, reneste, Fold det gamle merket ut, og til slutt Hør den engle sang så skjønn. Og med det takker vi for nå.